Namaste. I denne videoen så kommer jeg til å vise deg yogaøvelser som jeg selv gjør hver eneste morgen. Med en gang jeg står opp, så finner jeg fram yogamatten og starter med å myke opp leddene i hele kroppen. Og i denne videoen så kommer jeg også til å jobbe helt fra toppen av hodet hele veien ned til tærne. Vi går gjennom hver eneste ledd, myker opp, smører leddene i hele kroppen. Og når du starter morgenen din med å jobbe med leddene, myke opp leddene, så føler du deg mye mer våken, mye mer opplagt og mye mer energisk utover hele dagen. Det er en fantastisk følelse å starte morgenen din på denne måten, og du føler deg løftet og mye mer positiv. Hele dagen forandres når du starter morgenene dine bevisst. Det er også lurt å tenke på leddene dine allerede i ung alder. Når du er ung, så er du gjerne litt mer fleksibel, du tåler mer belastning, du heles raskere dersom du faller. Men i det du er eldre, så stivner kroppen til. Leddene blir mindre bevegelige, ryggen, hoftene dine blir også mindre bevegelige. Og for å unngå at dette skal skje, for at du skal holde deg ung og vital lengst mulig, så bør du gjøre det til en regelmessig daglig vane å jobbe med leddene. Bøy deg litt fram og tilbake. Beveg litt på nakken og skuldrene og gjøre det til en slags ritual, og du kommer virkelig, virkelig til å takke deg selv senere. Og hvis du er allerede litt eldre, og du kjenner at kroppen begynner å stivne til, disse øvelsene vil hjelpe deg å få tilbake fleksibiliteten. Når du jobber med leddene dine hver eneste dag, smører og myker opp leddene, så øker du faktisk sirkulasjonen i hele kroppen. Du forbedrer funksjonen av alle dine indre organer, derfor vil du føle deg mye mer opplagt, mye mer fokusert og sentrert i løpet av dagen. Du åpner også opp energikanalene. Du har opptil 72 000 energikanaler i hele kroppen som du ikke har noen aning om. Du ønsker å ha mest mulig jevn flyt. Så det er så mange fordeler å jobbe med leddene hver eneste dag. Så la oss føle på disse fordelene. La oss gjøre disse øvelsene sammen og se hvordan du vil føle deg. Skriv gjerne inn i kommentarfeltet hvordan disse øvelsene fungerte for deg. La oss sette i gang.